vil jeg tak i, tror du. Ups! Se det! Nå var det taket tomt, gitt. Ja, det siste steinen. Bakkevei demolition, her har kjæringa gått amok. Her har kjæringa gått amok, sa jeg. Da viker hagen til fordel for garasje. Fruen. Nå forsvinner hagen din. Nå begynner ting å ta for meg, ser du. Det forsvinner masse her. Ja, vi har fått oss grus på her, vet du. Holder på å jevne ut. Fruen holder på å utvide litt bort i hjørnet. Godt gammeldags vate. Ja, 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 vi fikk vi jevna det ut i løpet av dagen, gitt. Ut og reise her, henne. Nei da, vi er bare... Da har det jammen vært og fått lagt både forskaling og armering. Nå skal Anders til med det elektriske. Se det, da er det både røyr og armering på plass. Nå er det varmekablet. Så er det klart for støyping. Se det, da er varmekablet jo kommet på plass. Anders har vært og surret opp her, vet du. Og ledningsrør og andre gjør alt, så nå skal det støypes. Får du betongen? Finpussen. Kommer kassettene til å lage vegger ut av. Nå skal de på plass og støypes opp vegget. Golvet ferdig. Da er det knått og tått i gang med veggene her, vet du. Nå har Anders fått opp alt av røyr inn i vegget her, vet du. Nå måtte vi til med litt vallemekk for å få rekta avstanden fra vegget her. Så vi sveiste noen holdere her og greier, så da blir det bra, vet du. Kassetten er på plass på innervegget. Garasjeport og inngangsdøra bokser inn. Her må vi over ledningen for å komme inn, vet du, så her er det høyde. Da er det å begynne å rive forskalingen igjen. Her er da første bit av betongen synlig over garasjeporten. Kakker og slår ut kiler her og jeg, vet du. Nå skal det ned. Nå skal det ned. Her er det løsna. Og bortover her. Nå har alt revet ned, og fruen prøver å rydde litt etter oss. Ligger stabel på stabel der ute. Da har jeg lekt litt elektriker her, for Anders har hatt vacation, alt oppå si. Dette her makkverket er sånn.
Vi får jo håpe at det skårer på funksjonalitet, da. Og så er det da kommet opp kassettet her, og skal til å støype gang. Så det har du revet ned alle platene, kassettene. Nå har vi bare den siste kassetten vi skal noen gang bære. Det tror jeg jo. Og nå er gangveggen klar. Med dør inn til garasjen. Da er jeg så limer opp isopor plate på den her vanntette veggen. Nå har jeg fått lim på hele veggen, den nederste delen. Den øverste delen må jeg spare til forstøpt. Og de har fått lagt på forskalingsplate på toppen. Ser du det? Nå har Anders lagt spottebokser her, vet du, og trekk ledning. Og jeg holder på å isolere taket i gangen før støyping. Da er taket ferdig isolert. Jeg har lagt på litt presenning i tilfelle regn. Nå er det full produksjon av blomsterkasset jeg har på toppen. Ja, kappa. Det er en ferdig produsert. Selvvanningssystem skal det være. Luk i bånden. Ja, det er tidlig morgen. Ja, vi er klart for å legge på tom. Da er vi til å med helikopter og gjøre det jamt og fint, vet du. Da begynner vi å rime. Da river vi stem og plater vi er, så nå kommer kommer liksom både spikerslag og sånn isolasjon frem her, vet du. Det er alt av takplatte her innendørs. Og så har jeg begynt her ute, og da dukker spotta opp, vet du. Dette blir kult. Nå er det sparkling av gang. Så det blir bra. Da har vi fått tettet igjen veggen her, med litt isolasjon og tyvek. Og så har vi fått på litt knotteplast og isolasjon rundt veggen. Og vanntetting på toppen. Da har det blitt pusset litt og gråfylt her. Jeg skal fruen til å sparkle. Og her ute så holder jeg på å isolere yttervegg. Ja, da er vi til å lage vegg mellom garasjen og boden. Gamle far til å snekke, vet du. Da har jeg fått fylt tilbake alt vi hadde ut av masse. Og det dekket hele det største hålet her. Det mangler litt der og litt innerst. Nå er det på å feie opp her før vinteren. Ja, nå er det sparklet og greier her innvendig. Og nå er det tørka, så nå er vi i gang å pusse her, gitt. Er du sliten? Og her ute i garasjen så er alle stempene tatt ned, så nå begynner det å ligne noe her. Ja, da driver vi også å sparkle litt på de her største hullene på veggen, før slamming. Så nå er det like før det blir farve på veggene her.
Og vi kan lekke deg i taket i gangen her. Kaffe og skru for livet. Da har det kommet gips i taket i gangen. Og så har jeg fått lagt foringer til døra. Og så har vi fått begynt så vidt å slamme litt. Det er en del vegg igjen her da, kan du si, men i hvert fall har begynt så. Så det er da en sparkling av tak som foregår. Går det bra? Jeg er Pippi Langstrump på jobb. Dette har jeg aldri gjort før, så det er sikkert det. Ja, men. Strøkken. I dag er det vegg i gangen som teller. Tilpasset siste rest her. Så blir det dør inn der til walk-in closet.